Hei! Lurer du på hva du kan finne på i Flå sentrum i sommer, så skal jeg vise deg hvordan du finner ut det på en enkel og grei måte. Du går inn på hjemmesiden vår, fla.no. Du kan scrolle ned, her ser du litt av sommertilbudet, et nyhetsbrev vi har, en spørreundersøkelse som er ute. Og du kan også klikke inn på en egen sak om spisestedene vi har på Flå. Så kan du gå inn på forskjellige destinasjoner, du kan se på aktiviteter her, eller du kan også klikke inn på Flå sentrum. Da får du et eget kart over aktivitetene her, og så kan du klikke inn på hver enkelt aktivitet. Her har vi jo blant annet en flott pump track bane for sykkel, vi har stolpejakt, vi har disc golf bane, og vi har også en badeplass i sentrum blant annet. Og da kan du også da klikke inn på for å få mer info om stedet og værmelding også. Så gå inn fla.no, der finner du all info og oversikt over aktiviteter, serveringstilbud og handel. God sommer!